Hei, og velkommen til et nytt fredagstips. Jeg heter Vilde fra AGS Kundesenter, og tipset jeg skal vise deg i dag så raskt og så enkelt at det tar deg kun noen få sekunder, men du sparer minutter på det. I Outlook så er det veldig greit å legge til kontakter etter hvert som du får dem. Det synker med alle enheter, og det gjør så du slipper å lete opp telefonnummeret og kontaktinformasjon når du måtte trenge det. Men dette er ofte litt tidskrevende i en hektisk hverdag å legge til kontakter. Og det er derfor jeg skal vise deg en superenkel måte å gjøre dette på. Det første du trenger å gjøre er å åpne Microsoft Outlook. Jeg har min allerede åpen. Som du vanligvis ville logget en kontakt, her at du går ned på personer. Og så trykker du ny kontakt, og så må du skrive inn all informasjonen manuelt. Men nå skal jeg vise deg en enda enklere måte å gjøre det på. Her har jeg fått en e-post fra Erik Alexander, så jeg tar tak i mailen hans, og så drar jeg den ned på personer og slipper taket. Da er all informasjon ferdig skrevet inn, og jeg kan fylle ut det jeg ønsker å fylle ut. Som for eksempel hvilket firma han jobber i, om han har flere telefonnumre, eller hvordan stillingen er. Jeg kan også legge til et bilde om jeg ønsker det. Det var alt for i dag. Vi vil veldig gjerne ha tips fra deg, så de kan du sende til tips@ags.no. Om du liker videoene våre, så kan du like oss på Facebook eller YouTube. Og så ses vi igjen neste video.